Norsk skal snakke litt om de nye som skal komme opp. Hva er min mening om det? Og ja, og denne videoen er for de som er imot bom. Så hvis dere får bom, så bør dere lukke igjen videoen. For jeg er imot at det kommer så veldig mange bomstasjoner da. Men jeg har klippet meg, som dere ser, så har jeg litt brunnere hår. Jeg har kjøpt en lampe som jeg kan ha til studiolys, eller brann. Ja, liksom studiolys da. Så det er ganske godt lys. Jeg kan vise hvordan det har blitt uten. Veldig dårlig lys. Ja, det blir i hvert fall en del lys, litt mer lysere. Jeg synes det er veldig dumt at det kommer så mange bomstasjoner. Det blir liksom ikke helt den friheten, mener jeg da. På grunn av at meg og samboeren min da, for eksempel, vi kan ikke reise så veldig mye til byen, på grunn av at det blir så dyrt. Så da er det veldig dumt og veldig trist at vi ikke kan gjøre det. Og så, ja, det er vel rundt 38 nye bomstasjoner som kommer opp. Så jeg synes det er veldig frustrerende at det skal komme opp så mange. Fra 1. oktober så blir de tatt i bruk. Noe jeg gruer meg veldig til, på grunn av at jeg liker veldig godt å reise inn til byen og reise inn til senteret, men det blir jo så dyrt at man har liksom ikke råd, og ikke har så veldig god inntekt heller, så det blir liksom... Det føles liksom ikke ut som frihet lenger, at det skal være så mange bomstasjoner. Vi må liksom tenke hele veien, liksom skal vi inn til byen, og så, nei, jeg kan ikke gå inn der på grunn av det er så dyrt. Nei, jeg kan ikke gjøre det på grunn av det er så dyrt, og det vil... Jeg synes ikke det føles ikke ut som frihet for meg da, for jeg må tenke hele veien hvor vi kan kjøre. Oi, nei, nå passerer vi en bomstasjon, får vi liksom hjertet opp i halsen liksom, at det er shit liksom. Så det blir liksom, ja, i tillegg så der som jeg bor her er det vel ikke så veldig mange bomstasjoner, jeg tror det er to, tror jeg, er litt usikker. Men så har kommunen sagt ja til at det skal komme flere bomstasjoner her i byen. Flere liksom, er det liksom ikke nok? Jeg blir så sint fordi at her jeg bor liksom, her er det ikke så mange. Og så kan det komme enda flere, så ja, for meg så blir det ikke frihet sånn som jeg kommer til å ha nå. Så det skal jo komme fire her, ja, og fire i den andre kommunen som, den andre plassen som er om 10 minutter her i bur, der skal det komme en. I tillegg, ja, det var jo de plassene, det er en plass til som er litt borte her, men der skal det heldigvis ikke komme noe. Men at det skal komme noen her liksom, i tillegg her jeg bor, så er det veldig dumt. Da klikket jeg kameraet mitt litt. Jeg hadde ikke så mye minne, men ja, da får jeg prøve å huske hvor jeg var hen. Men ja, jeg snakket om bomstasjonen her. Det blir jo veldig dumt. Jeg kan jo ikke... Ja, det blir så mye liksom, at hver ting vi skal gjøre, hver ting vi skal ut på, må vi liksom gjennom en bom og betale en bom. Og når jeg sa det på nyheten at det skal komme 4 bomstasjoner til her, så ble jeg veldig sint på grunn av at det er så drit. Fordi betaler vi liksom ikke nok. Altså, hvor er friheten? Hvor er friheten, folkens? Altså, vi trenger friheten vår. Det er greit nok med de som er fra før nå, det er jo, jeg synes også det er drit da, men greit nok med de som er nå. Men skal pokker komme flere bomstasjoner? Er det søren ikke nok? Er det, altså, 38 stykk? Er det jo syndsyk? Altså, skal det komme, ja... Sandnes område, Stavanger og rundt der borte en veien. 38 stykk, det er helt sykt. Jeg leser masse der barnefamilier som har kanskje lite inntekt fra før, at de liksom, det var jeg leste om, hun måtte faktisk selge bilen sin på grunn av at
hun ikke hadde råd til bomstasjoner, for det ble så mye, og hun hadde lite penger for før. Så måtte hun selge bilen sin for at det ble for mye, og det er jo sykt trist at det skal være sånn. Vi må selge bilen vår på grunn av at det liksom enkelte folk ikke har råd til å så kjøre gjennom bommen. For meg så virker det vanvittig gale. Altså, at det kom opp så mange bomstasjoner, at det, i tillegg til her i bur, altså, eller løye folk blir sure, eller løye folk blir sint og irritert, på grunn av, ja, det er jo drit for alle, men i hvert fall de som har lite inntekt, altså, ja, de liksom, de sliter veldig økonomisk, og skal de få enda mer bomstasjoner som de må betale for. Jeg synes det er vanvittig galt, og jeg synes det er synd på dem, at, jeg har liksom ikke ord, på grunn av at jeg synes det er så galt. Hva tenkte jeg da, at det, altså, ja, de folk som skal, for eksempel, ja, de jobber, så skal de levere en unge i en barnehage, så må de gjøre en bomstasjon. Så må de tilbake igjen. Så må de kanskje levere den andre ungen helt annen plass. Der er en bomstasjon. Og så skal de til jobb i en annen retning. En annen bomstasjon. Det blir liksom for dumt. Det blir liksom for gale, synes jeg. Så jeg er imot det at det skal bli så mange bomstasjoner. Fordi det påvirker så veldig mange. I tillegg det kan jo skape kriminalitet også. På grunn av at det folk... Hvis det blir så veldig... mye bomstasjoner, bomstasjoner på bomstasjoner, de som eventuelt sliter økonomisk for før, at de liksom, de blir så desperate penger, de kanskje rane, eller at i hvert fall at de har vært bort kommunen, på grunn av alt dette her da. Ikke at det er grunn for oss å gå og gjøre hervekt, men det kan skje, så klart kan det skje når folk blir så veldig sinte at de liksom gjør sånne ting. Jeg er medlem av en gruppe på Facebook, så det er for oss og imot bom. Jeg husker ikke helt, de har endret navn, så jeg husker ikke hva dette nå, men jeg er medlem der. Det var en demonstrasjon på kommunen om disse bomstasjonene da, og vi hadde et skilt, og det var folk som gaulte, og det var liksom 200 folk. Det er sykt at det er så mange som møter opp. Jeg blir liksom rørt av folk, at det er liksom så mange personer som står for en ting. Det er jo veldig bra. Nei, hvis det er en ting jeg står for, altså, så er det at det med de bomstasjonene, det er noe jeg virkelig brenner for. Jeg har aldri brennt for noe så mye som den tingen der, det er bom. Jeg kan tenke meg til hvor mye det kan ødelegge for andre, i tillegg det ødelegger jo for meg. Ødelegger livskvaliteten til andre folk, og det er veldig dumt. Folk må selge bilene sine for at de ikke får råd til å ha bom. Og en annen ting, hvis det blir sånn at folk liksom, må selge bilen sin da, på grunn av det blir for dyrt å ha bil, at de tar bussen. Hvis alle gjør det, tenk hvor fullt det blir på bussen da. Tenk hvor fullt det blir. Altså, det er ikke god sikkerhet hvis alle bussene er stappfulle, at folk må stå, ikke sitte. Det er jo... Lurer på om politikerne har tenkt på det, liksom. Fordi... Det er jo sånn som kan skje hvis... tenk hvis alle folk har sluttet å kjøre bil, for eksempel. Så har det blitt stappfullt på bussene. Ja, nei, jeg håper de tar tilbake at de bomstasjonene som kommer her, at de tar de vekk, at de liksom, de skal ikke komme opp, for de har bestemt det. Men jeg håper at de skifter mening, og at de bomstasjonene som de har satt opp nå, at de, tar de vekk, rett og slett. Det blir liksom så mye. At, jeg tror jeg aldri var så engasjert i en video før, men dette her er noe som jeg står veldig for. Dette er min mening om bomstasjon. Andre har kanskje en annen mening.
den personen har kanskje en annen, men dette er min mening, dette er min personlige mening, og jeg kan ikke endre den heller. Jeg står for den meningen. Jeg synes synd på folk. Ja, for de som bor mot Sandnes Stavanger, for der jeg har kjørt forbi det, eller om jeg kjører forbi rundt i Sandnes Stavanger. De er ikke brukt nå, men jeg har sett hvor mange det er. Hei, og så dette er faktisk veldig gale. Det er en bomstasjon, rett med sykehuset. Så for å besøke noen på sykehuset, så må du gjennom en bomstasjon. Det er jo helt sykt. Altså, skal du liksom, nei, sorry, jeg kan ikke besøke deg på sykehuset, fordi at jeg må innom bomstasjonen og har ikke råd til det. Sant? Det er jo dumt. De skal kjøpe en bomstasjon rett med sykehuset, liksom. I tilte parkeringer, men det er jo en annen historie da. Men, ja, den, for det første at de skal betale parkering, i tillegg til de må betale bom. Liksom, det skal være så dyrt å besøke noen på sykehuset. Det er jo helt vanvittig gale. Så, nei. Jeg blir galen. Jeg er skuffet over politikerne, det er jeg. Så, ja. Nei, jeg ser jo selv at det blir dumt for meg også. For når vi kanskje reiser til, vi må tenke hele veien hvor vi skal reise. Vi er veldig glad i geocaching og gode ture, så da må vi liksom hele veien tenke på hvor er det bomstasjoner, og hvor er det ikke bomstasjoner. Her borte er det ikke så mange bomstasjoner, så ja, det er dumt at det kommer så mange nye. Altså, ja. Ja, jeg har ikke så veldig mye mer å si. Det var min mening om bomstasjonen. Ja. Så folk håper at dere får en fin dag videre. Nå er jeg vanvittig solten, så er det mest må få meg mat. Folk blir kjempesint. Jeg blir veldig sint når jeg blir solten, faktisk. Jeg kan ikke være den eneste. Og etterpå så skal vi kjøpe litt Halloween-ting. De skal ha... De skal ha salg på... Hagen, som er et senter 10 minutter herifra. Der skal det være salg på Halloween. Så da snakkes vi. Ha det bra!